Jeg ønsker å utrede muligheten for ett samlet Trøndelagsfylke. Og jeg er jo ikke så begeistret for en stor Trøndelag, Anne Marit. Nei, vi er kanskje ikke enige om den saken. Men en ting er vi enige om. Det er viktig at Nord-Trønderen engasjerer seg. 9.–11. juni er det fylkesting på Stjørdal på Quality Hotellet. Kom og følg debatten om Trøndelag og mange andre viktige saker. Eller følg med oss på WebTV. Gå inn på ntfk.no og se hva vi holder med.